til Bjørn Skåre. Den kommer der, og så det 1-0 til Djerv etter 7-11. Og da kan jeg vel ønske velkommen til en episode av Høy Kølle, og det til tross for at jeg får lov å være stand-in i dag, Sverre Krog Sundbø heter jeg, sammen med Roy Kvatningen, og sammen skal vi få lov å gjøre det morsomste vi vet, nemlig å diskutere ishockey, Roy. Det skal bli gøy, og nå har vi noe å snakke om også. Mats Zuccarello, han har signert for Minnesota Wild, det har vært mange andre signeringer der ute, men jeg liker å se på ting med norske øyne, og jeg liker å ta tak i det, synes jeg aller morsomst først, og jeg vet ikke helt det, hvor gøy jeg synes det var umiddelbart da jeg så Minnesota Wild er ryktet til Mats Zuccarello, og så etter hvert ser at han har signert for dem. Det var en litt sånn tosidig følelse for min del, fordi jeg synes at det fryktelig gøy at vi har bevist overfor alle de som har vært motstandere, eller som har vært negative når vi har sagt at Mats Zuccarello kommer til å signere en kjempekontrakt. Han kommer til å bli betalt i nærheten av 6 millioner dollar per år. Nå ble han ikke bare betalt i nærheten, han ble betalt nøyaktig 6 millioner dollar over 5 år. Ja. En totalramme på 30 millioner. Men så var det Minnesota Wild da, som også hang sammen med hele den signeringen her. Og hva er inntrykket ditt nå, Roy? Inntrykket mitt er at Mats er genuint begeistret for å bli en Wild. Jeg snakket med han i dag, og vi skal få høre det intervjuet senere. Han er oppriktig begeistret for det. Han elsker at det er så mange norskættede mennesker som bor der, og han liker det han ser av spillerstallen. Altså han trekker frem Matt Dumba, som en av de beste unge bekkene i ligaen. Han trekker frem Dubnyk, som en god keeper. Så vil jeg personlig legge til en god keeper på en god dag. og så trekker han jo fram Eric Staal og Zach Parise og så videre. Og han gjorde research da. Han ringte blant annet Marian Gaborik og snakket med han om hvordan det er å spille i Minnesota, i St. Paul. Hvordan det er å bo der og sånt nå. Han la ikke så mye vekt på hvordan det er å bo der da, for det presiserte han da det kom fram at Florida Panthers var et av lagene som var hardest inne, at han ville ikke velge lag basert på hvor kult det er å bo der. Han ville velge lag basert på hvordan laget ser ut. Men altså, er du en nordmann, og du kommer til Minneapolis St. Paul-området, det er et fantastisk sted å bo hvor man ikke er redd for slik type vintere eller en slik type kultur, så i så måte. Altså, jeg mener jo at et hvert sted hvor Prince velger å bosette seg er ganske ordentlig etter. Men du kjenner jo Mats, du også, Sverre. I New York så kan han gå gatelangs i fred. Går du 2 timer på Manhattan, så er det nesten rart hvis du ikke ser en kjendis. New Yorker er veldig vant til å se kjendiser, så der kan han leve et ganske vanlig liv. Som den største norske ishockeyspilleren, og flytte til en delstat hvor det er 800-900 000 norskættede innbyggere. Han går ikke nødvendigvis i fred på gatene i St. Paul eller Minneapolis. Ikke bare 800-900 000 norskættede innbyggere, men det er jo den eneste området i USA hvor ishockeykulturen faktisk er sterk, hvor det er et virkelig brennende hjerte for hockey. Du har byen Detroit, men ikke nødvendigvis staten Michigan. Mm. Du har noen av områdene i Wisconsin, men Minnesota, det er hockeyens krybbe i statene. Ja. Ja. Og det gjelder på alle nivåer, fra de går sine barneskøyter til de spiller high school og så videre. Det er lokale ligaer, man går hjem fra jobb, man er med i office leagues og bedriftsvarianter og alt hva som er. Og jeg har jo bodd selv i Wisconsin, så jeg kjenner jo dette ganske godt på kroppen. Mm. Som regel, som en ishockeyspiller, i hvert fall i statene, så er du velsignet med at når du tar deg av hjelmen, så er det ingen som kjenner deg igjen. Slik kommer det ikke til å være i Minnesota, de kommer til å kjenne han igjen, men det er en positiv her. Jeg tror det er gode italienske restauranter i St. Paul også. Og så tipper jeg at han setter pris på det hvis det er litt norskere mat i butikkene. Jeg kan se for meg at Mats liker det. Men vi kan jo først bare ta detaljene i kontrakten, for nå har jeg jo lagt ut en sak på 19. Hvis dere vil lese den, så ligger den åpen for alle.
Den heter På innsiden av prosessen som tok Mats Zuccarello til Minnesota Wild. Eller noe i den duren, nok ordrett. Der får dere mange detaljer, men en ting som ikke står der, som vi kan ta her, og som vel ikke andre norske medier har skrevet heller, er hvordan kontrakten hans er strukturert. For det kan være litt interessant. Han får altså 6 millioner dollar per sesong i 5 år. Totalt 30 millioner dollar, som tilsvarer drøyt 260 millioner norske kroner. Når han nå signerer kontrakten, så får han i løpet av, jeg tror det er 5 dager, så får han signeringsbonusen inn på konto. Den er på 2 millioner dollar. Så grunnlønnen hans denne sesongen, den kommende sesongen nå, er på 3 millioner dollar. Så den faktiske lønnen hans denne sesongen er på 5. Neste, 1. juli neste år, så får han 3 millioner dollar i bonus. Og har en grunnlønn på 2, så da har han også 5 millioner i lønn. Og så år, sesong 3, og der har han vært snill med Minnesota, for det er jo det året det kan potensielt bli en lockout. Der har han 0 signeringsbonus og 7,5 mil i grunnlønn. Så det er veldig klubbvennlig. Ekstremt klubbvennlig, og klubbvennlig til det punkt at jeg er overrasket over at Auster og Newport har forhandlet en slik kontrakt. Ja, men på den andre siden så har han fått en no movement klausul. Så han er beskyttet mot Seattle for eksempel. Så det har vært litt i å ta der. Sesong 4 så er det igjen 3 millioner dollar i signeringsbonus, 4,5 i grunnlønn, så der tjener han 7,5 millioner. Og sesong 5 så er det 2 millioner i signeringsbonus og 3 i grunnlønn, 5 totalt. Og signeringsbonusene får han utbetalt hvert år 1. juli. Jeg er litt overrasket over hvor laglig til for hugg han stiller seg akkurat dette ene året hvor det kan bli en lockout, spesielt med tanke på at indikasjonene nå per i dag tilsier at det er en veldig stor sannsynlighet. Ja, jeg anser det som ganske 50-50 altså. Ja. Tidligere så har det vært ganske steilere fronter mellom partene. Det virker som partene, begge parter er mer interessert i å få til en løsning nå. De ordlegger seg litt mildere enn tidligere, så jeg tror faktisk man unngår det. Jeg tror heller ikke Batman har lyst til å gå inn i historien som mannen som førte ligaen ut i lockout hver eneste gang han hadde sjansen. Mannen som førte ligaen ut i lockout hver eneste gang han hadde sjansen og mistet ekstreme markedsandeler hver eneste gang man gikk ut i lockout. Ja, det er dyrt. Det er jo, jeg skal ha en liten digresjon her, den skal ikke være lang, men den skal være liten. På samme tid som veldig mange har vært godt fornøyd med jobben Batman har gjort med cirka doble omsetningen i NHL, så har jo konkurrerende idretter i Nord-Amerika som NBA, som tidligere var en ganske relevant direkte konkurrent i hockey, 10-gangeren på samme tidspunkt. Baseball, som var en døende idrett, har tatt ekstreme steg og har hevet seg med 15-20-gangeren. Og da når man plutselig ser ikke dobling for NHL i like grad så sterkt ut, og jeg tror at disse lockout-problematikkene er hovedgrunnen til at ikke hockey har holdt følge. Ja, og lockouten i 2005 var jo katastrofal, for da var det ESPN som hadde rettighetene, som var den store sportskanalen i USA den gang. Er vel fortsatt den største sportskanalen i USA, men har ikke like dominerende posisjon lenger. Men der oppdaget de at poker dro flere seere. Så de var ikke så interessert da NHL skulle begynne å spille hockey igjen. Og det var en smell. Og da gikk det jo til The Outdoor Network, som ingen hadde. Så det var katastrofe for NHL den gang. Så du har gode poenger der. Men jeg har lyst til å gå inn på en liten ting til med lønna til Zuccarello. Det at han inngår en 5-årskontrakt, det gir jo trygghet. Samtidig, når vi først er inne på TV-avtaler, så skal det jo en ny TV-avtale inn om 2-3 år. Og da regner man med at lønnstaket kommer til å hoppe markant opp. Sånn at det kan godt hende at det har vært økonomisk gunstig for han å ta en 3-årskontrakt for å få med seg litt av den lønnsøkningen. Men det vet man jo aldri. Vanskelig å si. Det er, jeg tror nok at, for å være helt ærlig,
nå tjener Mats Zuccarello såpass godt at han kommer til å være økonomisk uavhengig resten av livet. Han kommer til å kunne etterlate sine barn og sin familie godt med penger. Mm. Kunne bygge opp med investeringer mer enn kanskje han uansett kunne tjent på hockey med tanke på at han har såpass mye i grunn. Og så er han sikret å spille på toppnivå i ishockey til han 36 år gammel. Mm. Det jo en, jeg tror han har det ganske bra. Ja, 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 han er så fornøyd. Han er ordentlig, ordentlig glad for å ha fått i stand dette. Og det som var utslagsgivende var at Minnesota Wild var de som ville ha han mest. Der var han førstevalget. Fra han snakket med klubben til han fikk tilbudet, første tilbudet, det tok 5 minutter. Det første manageren i Minnesota gjorde var å ringe Craig Oster og sende tilbudet. Så ivrig var de. Det er... Mats Zuccarello selv som har kommet med et fantastisk sitat en gang og sa at jeg er en lettlurt jævel. Ja. Hvis du viser meg litt kjærlighet, så kommer jeg gjerne. Og det er vel et eller annet i det. Jeg ytret meg også på Twitter før han signerte, etter at det ble ryktet, og sa at jeg ville vært ekstremt overrasket om han signerte for Minnesota, fordi at jeg mener at de har sportslige utfordringer. Det har de. Men jeg forstår... Basert på alle valg Mats Zuccarello har tatt i sin karriere, hvorfor han velger dem. Han vil føle seg ønsket, han vil føle seg trengt, og han vil være en del av en organisasjon som setter pris på Mats Zuccarello, og det kan vi trygt si at han har opplevd både positive og negative i karrieren. Mm. Nå skal ikke vi gå for mye inn på hva han tenker og føler og sånt nå, siden dere skal få 12 minutter med han etterpå. For øvrig et intervju som måtte redigeres litt, det ble... Jeg har jo på en måte hatt et profesjonelt forhold til han i 10-12 år nå, så han stoler på at jeg ikke sier det jeg ikke får lov til å si og sånt. Så det intervjuet, det gikk litt sånn inn og ut med ting som egner seg på trykk og ikke egner seg på trykk. Så fra en samtale på 25 minutter så landet jeg vel på 12. Men det skal dere få etterpå. Men skal vi gå litt gjennom laget til Minnesota? Ja, jeg har lyst til å starte der hvor du avsluttet i stedet. Du gikk inn så vidt hvor de har... Du sa en tidligvis god keeper, jeg sier en god keeper. Og så synes jeg det er en fantastisk bekksammensetning. Ja, veldig bra bekker. En god sammensetning av rutinerte eldre bekker, unge spennende bekker, og jevnt over noen jeg er veldig glad i. Jeg vet at... Du nevnte Matt som liker veldig godt Dumba. De fleste enes om at Spurgeon er en kjempebekk. Ja. Jeg synes Jonas Brodin er eksepsjonelt spennende selv. Han er kanskje den jeg tenker på som en av de morsomste unge bekkene der. Han er jo rukket å bli 25 år han også, men er du svensk så er det litt yngre når du er 25. Matt strakk jo fram Brodin også som et pluss. Og så har vi jo den kanskje mest pålitelige, stabile bekken av alle i hele NHL. Ryan Suter. Ja. Men han er blitt 34 år. Men vi venter jo hele tiden på at han skal slutte å produsere. Han slutter jo aldri å produsere. Neida, og det virker ikke som det er så viktig for når man spiller powerplay eller ikke heller. Så har de Greg Patterin og Nick Saylor som tredje backpar. De virker med, begge to. Ja da, og de har Brad Hunt som de fikk fra Vegas Golden Knights. Han har, hva skal man si, offensivt så har han jo rundet AHL. Han er en veldig god offensiv back. Jeg har ikke holdt mål defensivt i NHL, men det ser som han har utviklet seg. Han har blitt 30. Nå har han fått enveiskontrakt på 2 år. Så får vi se. Jeg tror i hvert fall det er enveis. Jeg skal ikke vedde på det. Men han har i hvert fall fått en 2-årskontrakt. Og hvis han på en måte finner ut av det defensive, så er han en veldig bra offensivt våpen, tror jeg. Og så har de... en bekk hvertfall som jeg har bytt meg merke i, som jeg synes er spennende i farmlaget. Det er 22 år gamle Brennan Menell. Ja, jeg begynner å se dårlig, vet du, så jeg må dobbeltsjekke litt her. Brennan Menell, som gjorde veldig bra med poeng i AHL i fjor. 22 år, kommer fra U-draftet, han kommer fra NCAA. Det gjør han ikke, der tok jeg feil. Bra oppdaget det da. Gjorde 44 poeng på 70 kamper i fjor. Og pluss 10. Så han kan kanskje være en som pusher litt bakfra. Så på backplass så synes jeg det ser bra ut for Minnesota. Faktisk veldig bra. Mm. Og så synes jeg at det ser spakt ut lenger fremover. Men jeg har lyst til å ta det positive først. Mm. De har
signert en Kevin Fiala som har vist et potensial som han ikke helt har fått utløp for enda. Jeg håper at han kan fortsette å ta steg hos Minnesota slik at han kan bli en rett og slett bedre forward. Ja, men han er jo ung og har vært plaget med skader. Ja. Så hvis han holder seg skadefri, så tror jeg absolutt at han kan bli en bra topp 6-ving. Og så er han har ekstrem kompetanse fysisk, og han har en hurtighet som også er veldig morsom. Og han står i egentlig en ganske morsom kontrast til en annen ung spiller jeg har lyst til å trekke frem, som er Ryan Donato. Ja. Som er kanskje ikke det fysiske vidunderet, men som jeg forelsket meg i da jeg kommenterte OL for et års tid siden, og ja, halvannet års tid siden, at det er så kort tid siden, føles ganske utrolig nå, men det er en annen sak, som jeg synes har en spillforståelse som er helt unik, og som virkelig kan bli en god ishockeyspiller. Jeg mener, jeg husker han gjorde 16 poeng på 22 kamper etter traden fra Boston. I tillegg så har Minnesota rettighetene til en av de mest spennende russiske spillerne som er der ute, Kirill Kaprizov. Som også Sukka bemerket i dag. Ja. Spørsmålet er, får man Kirill Kaprizov til Nord-Amerika noensinne? Hvis det skjer, så skjer det om ett år. Ja, og hvis det skjer, så skjer det om ett år. Og jeg håper inderlig det for alle NHL-glades skyld, og ikke minst for Minnesotas skyld. Men jeg starter i hvert fall med de positive her, og så i tillegg så har jeg alltid vært veldig glad i Luke Kunin, og håper at han kan få et endelig gjennombrudd. Ja, og det tror jeg fort han kan få nå. Nå har han kommet seg i en posisjon hvor klubben kommer til å satse på han, og kanskje til og med gi han sjansen i topp 6. Dette er de unge gutta, dette er de som ikke kan bære et lag ennå, det er de som skal være rollespillere, eller skal fylle posisjoner inntil de tar enda større steg på isen. Men det er de som skal være de rutinerte, som skal være superstjerner, og som skal være drivkrafter offensivt, som jeg har problemer med. For dette er et lag som skal i stor grad styres av spillere som Zach Parise, Jason Zucker og Mikko Koivu. Og Erik Ståhl. Det er jo først og fremst alderen som er problemet da. Ja. Erik Ståhl er 34, Zach Parise er 34, Mikko Koivu er 36 og kommer fra en torn ACL, altså anterior cruciate ligament. Korsbånd. Ja, fremre korsbånd. Ja. Bakre, anterior, fremre. Spiller ingen rolle. Korsbånd eller leddbånd. Ja, i hvert fall en av de mer alvorlige kneskadene du kan ha. Og nå er jo ikke det like devastating for en ishockeyspiller som for en fotballspiller, men i en alder av 36 år så er ikke det gunstig. Og det er senterplassen da, som jeg er skeptisk til. Og da mener jeg både nå, men i enda større grad fremover. Fordi jeg ser ingen spillere i pipeline her som kommer til å gå inn og bli en første senter. Nei, så sant. Altså, da er vi tilbake til de navnene som jeg nevnte i sted, som er ganske stykke frem i tid. Vi har Donato som kan være en senter. Vi har en Kunin. Ja. Men det føles langt før de skal drive en klubb fra senterplass. Ja, og jeg ser ikke bort fra at begge to kommer til å ende opp som vinger på NHL-nivå. Det er i hvert fall ingen av dem som blir en god første senter i NHL. Nei, jeg har det tror jeg. Har et navn, det måtte i så fall bli Donato. Har et navn til som jeg ikke har nevnt her, som jeg er spent på hva du synes om, fordi at det var en spiller som, hadde vi gått et par år tilbake i tid, så hadde det vært knyttet ekstremt mye spenning til utviklingen hans, men den har vært litt i stampe, og det er Joel Eriksson Ek. Ja, han kan nok bli en, altså han ble jo tidligere sammenlignet med Patrice Bergeron i spillestil. Vi kan godt nevne det igjen, men da må vi bare stryke alt som har med offensiv produksjon å gjøre. Og jeg tror vi skal slå oss til ro med at hvis alt klaffer, så blir han en bra 3D-senter. Jeg tror de kommer til å prøve han som andre senter. Jeg håper selvfølgelig for både hans skyld og Minnesotas skyld at han funker, men jeg ser på han som en 3D-senter fremover. Og Victor Rask, hadde det ikke vært for kontrakten hans på 4 millioner dollar, så hadde Victor Rask startet sesongen som femte senter. Men kontrakten tilsier at de er nødt til å prøve å få han i gang, for det er 3 år til, hvis de ikke klarer å trade han. De prøvde jo å trade med Pittsburgh her for noen uker siden. De prøvde å sende Victor Rask og Jason Zucker til Pittsburgh i bytte mot Phil Kessel og Jack Johnson. Altså bare bytte drittkontrakter der i bunn.
Det verste at jeg tror at det kunne på en merkelig måte vært noe som funket for begge to. Ja, så Minnesota kunne jo for eksempel hatt Jack Johnson på tribunen. Det fungerer jo utmerket. Jack Johnson på tribunen, ta den lønna. Kjempebra. Og Kessel er jo en glimrende produsent. Han hadde gått rett inn og blitt den beste forwarden deres. Ja. Han er ikke så nøye på forsvarsspill. Heller ikke så nøye på dette med å oppføre seg respektfullt overfor coach og sånt nå. Men han produserer. Produserer masse mål og enda flere assist. Og er en av ligans aller beste powerplay-spillere. Men han... Og det kan jo kanskje, burde, kan, jeg håper Mats tenkte litt over det, at Kessel som, jeg tror han er fra Wisconsin. Ja, det stemmer, han er i hvert fall fra Midwest, det ja, vet jeg. Ja. Og han nektet altså å gå til Minnesota Wild. Han hadde jo en no-trade-klausul, eller en liste på 10 lag, så de måtte, han måtte godkjenne en trade til Minnesota, og det nektet han å gjøre. Uansett... Det kan fort bli, jeg tror det blir Mats Zuccarello i rekke med Eric Staal og Zach Parise, og det tror jeg kan bli en veldig bra rekke. Hvis de holder, begge er 34 år da, så hvis de holder seg på samme nivå som i fjor, så er det to målfarlige spillere som endelig har rent til å servere pucken. Spilt med... Ah, ok, ja. Ja. Nei, jeg tror det kan funke bra. Det er jo ikke en rekke som vil få de store overskriftene, men... Tror du ikke de blander inn en eller annen ung gutt i den mixen der? Når du har sånn som Zach Parise, som er en stor, sterk kar, da, som kan gå rett på mål, ja. Og du har en spiller i stallen som kan servere han pucken... Det er et veldig godt poeng, jeg kjøper den. og Eric Staal er på en måte den eneste offensive senteren de har. Der har de ikke så mange andre valg. De kan prøve Victor Rask, da. Plutselig så funker det, altså Rask gjorde jo 53 poeng, selv om han ikke var sånn allverdens god det for Carolina. Er, det her jeg har tenkt i hodet mitt. Mm. At, et nydelig sted å være forresten. Liker meg tidvis, men altså det her jeg har hatt en sånn illusjon om at det plutselig så kan en Ryan Donato fungere som en center mellom i en slik type setting. Ja, ja og hvis Ryan Donato plutselig slår igjennom, og det av alle spillere her som kan få et gjennombrudd og bli elitespillere, så er det Ryan Donato eller Kevin Fiala jeg tror på. Det er jeg for øvrig helt enig i. Ja. Det er den tanken jeg har også, hvis vi ser bort fra selvfølgelig Kirill Kaprizov. Ja. Og så har du Jordan Greenway da, i bakhånd. Ja. Som vel ligger an til en rolle som tredje, venstreving i tredje rekka. Og de har en ung center som de har fra Tyskland, som de har litt tro på. Han er 24 år da, så han er jo fortsatt ikke superung. Men Nico Storm, håper de skal være med og kjempe om en plass. Han kom inn på tampen i fjor. Etter å ha gjort det meget bra på college for Clarkson University. Jeg sitter for øvrig og ser på Cap Friendly her. I 2024-25, tror du Zach Parise kan gå? Ja, når han bare er ett år igjen, ja. Ja. Da er det i hvert fall rimeligere å kjøpe han ut. Han er 34 år gammel. Ja. Og han har... Zach Parise og Ryan Suter fikk jo... for 12 år siden så var det de to som var de to store fiskene på free agent-markedet. 1. juli. Og Minnesota klarte å slå kloa i begge. De er jo fra området og er kompiser. Så selv om de kom fra hver sin klubb... så signet de helt identiske avtaler, 13 år, 7,5 et eller annet per sesong, 7,54, frem til 2025. Nei, det er helt... De kontrakten er jo ulovlig å gi nå da, mye på grunn av dette. $98 millioner kontrakter fikk de nå. Mats fikk en kontrakt på 30. Ja. Så... de fikk 98 for 7 år siden. Men der er Sherry, jeg vet jeg hopper litt, jeg beklager det, men, og kanskje det også er med i intervjuet senere, men hvordan er det med disse stjernene, Parise og Suter og tilsvarende, har de tatt kontakt med Mats? Godt spørsmål. Det spørsmålet stilte jeg ikke, så det vet jeg faktisk ikke. Jeg spurte om det var noen sånne veldig... om det var noen sånne skjermoffensiver som han bedt seg veldig merke i.
Og da sa han at det var ikke noe sånn spesielt, det var mye, altså det var mange som tok kontakt og sånt nå, og jeg tror spillere tok kontakt, jeg tror de tok kontakt. Nick Seeler har ikke tatt kontrakt, da, han som sitter på nummer 36. Jeg synes det var litt rart at ikke han sendte Mats en melding og spurte om, altså vi har jo, for å ta det, jeg vet ikke om folk har fått med seg det, men i Florida, Sergej Bobrovskij spiller med drakt nummer 72 i spilte med det i Columbus. I Florida så er det Frank Vetrano som har det draktnummeret. Bobrovskij hadde jo lyst til å fortsette med 72. Så han kom med et trade-tilbud til Frank Vetrano på en Rolex-klokke og middager hele sesongen. Åh, jeg skulle så ønske det var jeg som fikk det for å gi bort nummeret mitt. Så digg! Ja. Så hvis noen har lyst til å gi meg det, så kan telefonnummeret mitt selges. Men altså, det er jo helt nydelig for en spiller som Vatrano også. Ja, hvor, ja, ja. Altså, du, greit nok at han tjener bra, men du sitter ikke nødvendigvis igjen med søkk mye penger til overs. Nei. Når alt skal betales og skattes og leies og alt hva som er. Du tar jo det tilbudet der. Du tar lett det tilbudet der. Men tilbake til Minnesota da, det, jeg snakket om at jeg ikke er så begeistret for fremtiden på senterplass og sånt nå. De fikk jo et veldig spennende talent i draften i år i Matthew Boldy med nummer 12, som jeg tror blir en topp 6, jeg tror til og med han blir en første rekkeving. Han ser fryktelig spennende ut. Han skal spille Boston College neste år og kanskje et år til. Men problemet er at alle andre lag har minst like store talenter som Minnesota. Så de har ikke på en måte, de, jeg ser ikke at de skal ta igjen noe lag på talenter, og de har en eier i Craig Leupold som ikke ønsker en rebuild. Han ønsker at laget skal satse. Og det kan man jo for en businessman, jeg kan jo skjønne det. Minnesota er et av de lagene med, de er på topp 10 i NHL i tilskuertall med 18.907 i snitt forrige sesong. Og bra stemning der, så... Ja, det kan se ut som et lag som kommer til å komme seg til slutspill og ikke utrette så mye mer. Og det er jo det de stort sett har gjort. Men kommer man seg til slutspill, så kan jo alt skje. Ja, det kan det. Og poenget med å gå til et lag som er større contender da, bare for å ta det, nå er ikke jeg matematiker, men jeg tror ikke jeg bommer kraftig på det regnestykket mitt uansett. Det er 31 lag i NHL. Det er 3,3% sjanse for at du vinner Stanley Cup i utgangspunktet. Så er det noen lag som er gode, noen som er dårlige. Kan vi kanskje si at et lag som Tampa Bay, da, som er det beste, har en 10% sjanse. Mens lag som er under pari, kanskje er nede på 2, kanskje til og med noen lag er nede på 1-tallet der. Uansett hvilket lag du plukker, så er det 90% sjanse eller mer for at du ikke vinner Stanley Cup. Så å da velge lag basert på at du skal vinne Stanley Cup, blir veldig naivt egentlig. Ja, jeg er enig i den. Jeg er litt uenig i 10%-tallet ditt, men hvis vi ikke, likevel hadde jeg økt det til 15, 16, 17%, så er det jo fortsatt da 83% sjanse for å havne på et lag så, altså, så, for at de ikke vinner. Så premisset er det samme uansett hvilken prosentsats du egentlig setter bak. Det er ikke mer enn 25% sjanse for å vinne uansett hvordan man vrir og vender på det. Ingen lag i NHL som er i nærheten av 25% ikke sant? Sjanse. Og det beviste jo bare Tampa i år med tanke på at de satt rekord på grunnspillet og røyker 4 strake mot Blue Jackets i første runde. Nettopp. Men, og der, den kjøper jeg, og det som også skal legges til, jeg har vært veldig negativ til sportslige føringene til Minnesota. Det er fordi at jeg synes at forward-gruppa deres har vært litt for svak, og da spesielt superstjernekraften deres. Men godt forsvar pleier å ta deg langt i sluttspillhockey. Ja. Og så har vi jo, vi skal ikke glemme hva Mats gjorde for Dallas. Dallas hadde en rekke, trengte en til, det fikk de med Mats. Selv om det ikke ble nødvendigvis med de han trodde, det ble med Rupi Hintz, men de fikk en veldig god andre rekke. Det samme kan skje her med Minnesota, at han setter fart. Altså, Minnesota er bedre lag med Zuccarello enn uten. Det er et kjempepoeng. Altså, jeg mener jo med mine ekstremt norske subjektive øyne at Mats Zuccarello er en av de beste playmakerne i verden. Ja, hvis du får en av de beste playmakerne i verden på et lag som faktisk har målskårere, sånn målskårere har de. Det har de. Da øker du kvaliteten kraftig. Det jeg håper er at det går fort nok med de gutta
til at de klarer å holde følge med den de passningsøyet til Mats. Ja, og det blir spennende å se, for det ikke gitt. Og det klart, jeg skal innrømme at jeg hadde lyst til å se Mats Zuccarello en hel sesong i rekke med Tyler Seguin, for eksempel. Og jeg skulle ønske jeg kunne se Mats Zuccarello sammen med Nathan McKinnon og Mikko Rantan. Ja, ja. Jeg vet ikke om det er noe særlig vits å flytte Gabriel Landeskog fra den rekka, men... Nei, men du skjønner hva jeg sier, ja, i hvert fall. Ja, ja, ja. For ikke å snakke om i Pittsburgh, da. Men der skulle de jo hente Brandon Tanev i stedet på... For så vidt, en av mine favorittspillere. Jeg var jo i VGTV og ga vel uttrykk for eufori over at de fikk Brandon Tanev. Det var på en måte den spilleren jeg håpet at de skulle hente, for de skulle bare ha en bunn 6-spiller. Men 6 år til 3,5 var et sjokk. Uansett, skal vi gå litt gjennom de andre, eller er det ting med Minnesota vi bør snakke om? Jeg har lyst til å si en ting til. Jeg har lyst til å snakke bare litt grann om selve lønnen til Mats. Ja. Fordi amerikanske fans der ute snakker om galskapet rundt å gi 6 millioner til Mats Zuccarello, og synes at det er en helt syk kontrakt. Også mange amerikanske journalister har ytret samme tanker. Jeg synes ikke dette er galskap i det hele tatt. Nei, jeg blir provosert av det. Og jeg forstår ikke hvor det kommer. Og det er veldig rart hvordan Mats har blitt undervurdert i statene veldig lenge, nettopp fordi at han var udraftet i første omgang før han kom dit, og fordi han er norsk, kommer fra et område uten sterk hockeykultur. Ja, og under 1,80. Og under 1,80 høy, og det er en selvfølge for meg at han skal kommandere en solid lønn med det nivået han viser, med den produksjonen han viser, og hva han har klart å gjøre poengmessig på et Rangers-lag uten målskårere. Ja. Det er greit nok at du kan ikke samme, som man sier, hvis man først skal bruke amerikanske uttrykk, you can't compare apple and oranges. Du kan ikke sammenligne det å score 75 poeng i en klubb spekka med målskårere, men det å score 59-60 poeng i en klubb hvor du vinner poengstatistikken hvert eneste år. Ja, og for å ta den litt videre da, når vi først er i gang, jeg tror jeg skrev dette på Twitter. Chris Kreider gjorde 0,74 poeng per kamp forrige sesong, helt til Zuccarello ble tradet. Og for å være sikker på at jeg ikke kom med noe helt irrelevant her, så sjekket jeg om han spilte, hvor mye han spilte med Zuccarello, og det var den forwarden han spilte nest mest med, til tross for at Zucca ble tradet 23. februar. Etter at Zucca forsvant, så produserte Kreider, som lå på 0,74 poeng per kamp, 0,38. Ja. Og det er symptomatisk. Ja, og jeg har mer. Jeg har mer, vet du. Husker du Derek Brassard? Ja, han er en perifer figur som en gang var bestevennen til Mats Zuccarello og skåret ganske bra med poeng i New York Rangers. Han lå på sånn 50 poeng per sesong han i New York da han spilte sammen med Mats. Gjorde det. Tjente 5-6 mil og livet var sweet. Kom til Pittsburgh for å gi dem ligans beste tredje senter og falt gjennom da. Ble tradet, falt gjennom. Og nå er han free agent. Har ikke fått klubben da. Jeg har en til også. Får jeg lov å gjette? Ja. Benoit Pouliot. Helt riktig, helt riktig. Jeg håper han fortsatt sender julekort til Mats den dag i dag. Og jeg håper han fortsatt sender prosentandel av lønna, ja. Han var, jeg tror han var fjerde valg overall i draften, og ble sett på som et kjempetalent, var svær og hadde fart, og det var ikke måte på hvor bra powerful han skulle bli. Fikk det ikke til i det hele tatt. Karrieren hans var jo på vei til AHL. Så kom han til Rangers og fikk spille en sesong sammen med Zuccarello. Ble free agent, fikk kontrakt av Edmonton Oilers på 5 år, 4 millioner dollar, 20 millioner dollar totalt. Spilte der et par år, viste at han var ikke så veldig god, og nå er han ikke en år lenger. Så ja, vi kan ta flere. Derek Stepan, har hans produksjon økt eller falt etter at han forsvant fra Zuccarello? Altså, er det noen eksempler på det motsatte? Nei, det er virkelig, det har jeg faktisk tenkt over tidligere også. Spillere som har gått fra Rangers i løpet av Mats Zuccarello sin tid, har aldri prestert høyere. Laget til Rangers, som tok dem til Stanley Cup-finale, var egentlig ganske råttent. Og de var også sjanseløse i den finalen. Selv om Mats er uenig i akkurat det, var i hvert fall det jeg spurte han om det noen måneder etter at de spilte den finalserien. Men det var, LA Kings var mange hakk bedre. Men jeg husker jo bare en ting fra finalserien, det er den der no-look-passningen fra Mats til Clegg, hva heter den igjen? Kevin Klein?
Nei, det var ikke Klein som tok det imot. Det var han, jeg husker ikke hvem det var, i hvert fall en sånn no-look-pasning som gikk gjennom alle, som en av bekkene bare kunne dytte inn der. Ja, den pasningen husker jeg når du sier det. Den var fin, den var fin. Nei, men jeg er helt enig i det poenget ditt, at han er fortsatt undervurdert da. Og det når Kevin Hayes får over 7 mil i lønn. Kevin Hayes? Ja, og den kontrakten er livsfarlig. Bare så det er sagt. Kevin Hayes har prestert bra i 2 sesonger nå. Det var år 2 av en 2-årskontrakt, hvor han da skulle lønnsforhandlinger på sommeren. Og så fikk han en 1-årskontrakt, hvor han presterte bra. Og nå har han fått 7 år med no trade-klausul til over 7 mil. Han trenger ikke å svette en dråpe resten av livet. Jeg sier som, jeg siterer en hockeyspiller, observert på et bord dansende på Burger King Stavanger: burgers for everyone. Det var for øvrig Kevin Hayes selv som uttalte de ordene. Ja, så jeg er spent på det der altså. Det av alle kontrakter som er inngått i år, så er vel kanskje den kontrakten jeg tror kan bli verst, faktisk. Selv om potensialet hans, han er dritgod. Ja. Når han er skjerpa. Ja, ja. Jeg bare tror ikke han kommer til å være skjerpa i 7 år. Han er dødsgod når han er skjerpa. Han er dog ekstremt useriøs når han ikke tar hockeyen på alvor. Og det har skjedd flere ganger i karrieren at han ikke har tatt hockeyen på alvor. Ja. Dessverre tror jeg man kommer til å se det i effekt hvis han har en slik kontrakt. Ja. Men jeg ble invitert hit for å snakke et par minutter om Mats Zuccarello. For å få lov å være programleder igjen på høy kølle, noe jeg setter stor pris på. Men nå har jeg lyst til å bevege meg over til et annet tema, for jeg har lyst til at vi skal ha en oppsummering fra vår alles kjære ekspert i hockey, nemlig Roy Kvatningen, som skal fortelle oss hvilke free agent signings han liker, hvilke han eventuelt misliker, og hvilke som hever øyebrynene. Det er spennende. Da vil jeg først starte med New York Rangers, som fikk Artemi Panarin. Han koster mye, 11,6 tror jeg, per år i 7 år. Det er veldig, veldig mye penger. Men han var den største fisken i denne 1. juli-dammen. Og han er den beste spilleren som var der. Og de trenger en stjerne. Så jeg ser på det som et kupp. Og faste lyttere vet at jeg har ikke all verdens respekt for Jeff Gorton som manager. Men det Rangers har gjort den siste tiden, med trade til seg Adam Fox, trade til seg Jacob Trouba, så er det ikke managerens skyld at de vinner andre valget i draftlotteriet da. Men fått en kapp og kakke har også vært bra. I det hele tatt så har Rangers gjort veldig mye bra etter trade deadline. Eller jeg kan si det på en annen måte: etter at John Davidson ble president. For jeg tror han har mye med å gjøre med det som skjer her da. Enkelt og greit. Men uansett, en seier for Rangers å få han. Jeg synes faktisk Florida er taperen. Og det kan kanskje virke rart når de fikk den beste keeperen på markedet, Sergej Bobrovskij. Jeg har litt problem med det også. Hva ble tallet der til slutt? $10 million per sesong i 7 år. Og han er 30 år. Han har Lundqvist. Ja, han har vært litt ustabil. Altså, han har noen sesonger hvor han ikke er veldig god. Så har han vunnet Vezina Trophy 2 ganger. Så han har jo på sitt beste, så er han den beste keeperen i NHL. Hvis alle keeperne i NHL er på sitt beste, så er det vel fortsatt Carey Price. Men Bobrovskij er god. Men hvis du skal bygge en Stanley Cup-vinner da, skal du bruke $10 million på første keeperen? Nei. Jeg mener nei. Ikke sant? Vi er helt enige. Rett og slett nei. Jeg synes det er galskap, jeg. Ja. Det er så mange, altså det er 31 lag i NHL. Alle spillere i verden vil spille i NHL. Og det er mer enn 30 gode keepere, altså. Det er ikke alltid de finner dem, og keepere varierer litt i form fra sesong til sesong, men ja. Se på hva Robin Lehner fikk i Chicago. Overraskende valg forresten, men $5 million, 1 år. Lav risiko. Også Florida fikk jo ikke Panarin. De prøvde på Zuccarello, fikk ikke Zuccarello. Endte opp med Brett Connolly, som har
En sesong bak seg som en bra tredjerekkespiller, og en sesong til hvor han ble litt bedre, og nå gjorde han 22 mål og 46 poeng for Washington Capitals, som er bra, men jeg vet ikke om han ble også satt i en posisjon hvor det var ganske greit å lykkes, føler jeg. Ja, og jeg vet ikke om han er svaret der. Og så overbetalte de for Anton Strålmann, som har blitt 32 år og ikke er helt den superbacken han var. Så jeg synes ikke Florida traff helt. Jeg kan gi dem kredd for at de ikke signa. Dale Tallon sa det etterpå, at han ville ha åpne plasser til ungguttene. De har veldig spennende unge spillere der. De har Alexei Heponiemi, Owen Tippett og så videre. Så for all del. Men overbetale for Strålmann i en delstat uten inntektsskatt. Gi 10 mil per sesong til en keeper. Og nå har de prøvd med, mye har de gav for keeperne, 8 eller noe sånt, for Luongo og Reimer til sammen. Jeg liker ikke det Florida har gjort. Hva skjer med Luongo nå for øvrig? Han legger opp. Han legger opp, ja, det er offisielt nå. Ja. Jeg har ikke fått med meg det siste. Jeg er jo litt låst og i en sånn tennis-hockey-boble om dagen. Men det er helt i orden, for det er sikkert en del lyttere også som ikke har fått med seg alt. Så det er helt fint det. Roberto Luongo har lagt opp. Jeg håper han da fast skal bli bidragsyter på sin egen Strongbone Twitter-konto, fordi det er noe av det morsomste jeg leser. Han er helt magisk der. Så jeg tipper han har en fremtid som klubbpresident eller manager, men jeg håper han havner i media. Ellers så må jeg si, ja, den Pittsburgh-deal, den Brandon Tanev, det er for lenge altså for en bunn 6-spiller. Akkurat som de ikke skal betale 10 mil for en keeper. Men dette har jo vært Pittsburghs sitt store problem over lang tid. De overbetaler for rollespillere. Ja, jeg tror rett og slett at han godeste Jim Rutherford har gått ut på dato, jeg altså. Ja. Traded til seg Ryan Reeves, fordi stakkars spillerne hans fikk juling i det sluttspillet de vant. Gav fra seg et første rundevalg, fikk vel et andre eller tredje i retur, pluss Oscar Sundqvist, som ble Stanley Cup-mester nå. Jack Jones, ja, det har vært mye rør der. Colorado Avalanche ser jeg også på som en taper. Det var det laget med mest lønnsrom av alle på trade deadline her. Og de gjorde nada. Hentet inn Jonas Donskoy, og det var det. Det som er skummelt med å sitte med mye lønnstak i dag, er jo at de gjør alle forhandlinger så fryktelig vanskelig. Fordi at alle spillerne vil alltid forholde seg til lønnstaket i klubben. Ja. Det er ikke det at du kan sitte der og spare på lønnstak og... Eller du kan jo det, men altså det er en utfordring. De har fått inn Nazem Kadri da, så de har fått inn en bra andre senter, offret Tyson Barry, og det kan de jo gjøre når de har Cale Makar og Samuel Girard og Connor Timmins. Så den traden er vel bra, men de fikk ikke Panarin, og de prøvde, de fikk ikke Zuccarello, de prøvde ganske tafatt forsøk, men de prøvde. Jeg trodde de skulle gjøre litt splash. Ingenting, altså. Nashville er jo en vinner da, som fikk Matt Duchene på en fin kontrakt, 8 millioner til 20 år. Absolutt, og det henger jo veldig sammen. Altså, det var to ting jeg ytret på Twitter her i løpet av denne perioden, og det var: 1. Jeg blir overrasket hvis Zuccarello ender som Minnesota Wild. Der ble jeg overrasket. Og så skrev jeg at jeg blir meget overrasket etter å ha sett PK Subban-varianten om ikke Matt Duchene ender i den klubben. Ja. Og der slapp jeg heldigvis å bli overrasket. Ja, nei, det lå jo kortene. Så den var jo fin da, og forsterke laget kraftig, for der fungerte jo ikke Kyle Turris i fjor. Vinneren, jeg må nesten si at Toronto, kanskje ikke 1. juli, men Toronto har fått til mye den siste tiden da. De har signert Andreas Jonsson til 3,4 millioner, Kasper Kapanen til 3,2 millioner. De har fått inn Tyson Barry på backplass. De har fått ut Nikita Zaitsev, som ville bort, og fått inn Cody Ceci der, som går med på en ettårskontrakt til 4,5. De har mistet kadret, da, så det har kostet litt, men
Så har de hentet inn Jason Spezza, som skal spille fjerde center. Er høyre fatt av vinner mye dropper, og fått inn Alexander Kerfoot i den kadre-traden også. Så der har de fått gjort en del. Nå begynner det å nærme seg at de kanskje kan få Mitch Marner under kontrakt, men de skal ha Kerfoot signert også, og Cici skal inn, så de må fortsatt gjøre en del grep, men... Det er en klubb hvis... Hvis de ender opp etter alt som skal gjøres nå, og som de ikke er helt ferdig med, så blir det å ta steg. Hvis de ender opp og ikke presterer i år, så blir jeg veldig overrasket. Ja. Da har de snublet fælt. Ja, de har det. Ja, men jeg synes det ser bra ut, det de har gjort så langt. Ellers, jeg synes ikke det er noen sånne klare vinnere altså, på 1. juli, egentlig. Jeg er i hvert fall så enkel sjel, at for meg så har jeg fått med et nytt lag jeg kan følge, som jeg aldri har sett noe særlig på før, og det er Minnesota Wild. Ja, fordi jeg skal, altså, hallo. Jeg, snakk om ikke se skogen for bare trær, da. Minnesota er jo vinneren. Ja, Minnesota er vinneren. Ja. De har jo Mats Zuccarello. Ja. Og de er et langt bedre lag enn de var. Det er noe, de har fått en fullstendig ny norsk fanbase. Mm. Vi kommer til å følge, for jeg er enkel sjel. Jeg følger Mats Zuccarello, jeg heier på ham, jeg heier på laget som har ham. Synes, hvis Mats Zuccarello herjer mot min favorittklubb, så lever jeg godt med det. Ja. Det trenger norsk hockey. Vi får vel også ta noen ord om, før vi gir oss, noen ord om offersheetet som ble sendt ut. Det er ganske spennende og spektakulært. Det er ikke ofte vi får det. Endelig. Ja. Montreal Canadiens sendte offersheet og fikk underskriften fra Sebastian Aho på det, på 8,45 millioner dollar per sesong, hvilket innebærer at Carolina Hurricanes får et første rundevalg, et andre rundevalg og et tredje rundevalg, hvis de ikke matcher det. Det som er spesielt, altså Sebastian Aho er en elitesenter, så 8,45 er en veldig fin pris. Problemet der er at for Carolina, at det var fordelt på... hva var det da? Skal vi se, det var 11,3 millioner dollar i signeringsbonus nå, og 10 millioner dollar i signeringsbonus neste år, altså 1. juli neste år. Så det er 21 millioner dollar som skal ut på ett år. Dette er ikke Carolina veldig glad for. Nei, de har nettopp kjøpt ut Patrick Marleau, det koster penger. Og vi snakker om et klubb som eier seg Tom Dundon, mannen som ikke ville bruke penger på å ansette manager. Det var jo en greie før sesongen. Han endte opp med å flytte Don Waddell fra en stilling i administrasjonen i klubben til å bli manager. Som ikke ville bruke penger på trener. Så han hentet for fremmet til stedet assistenten Rod Brindamore. Det funket jo kjempebra, men han ville jo ikke bruke penger på trener heller. Så han har jo vist flere ganger at han ikke ønsker å bruke penger. Det er bare så galskap når du snakker om en business på den måten, og du ikke har lyst til å engasjere en manager eller en trener. Men det er liksom, ja, det er galskap. Men det funket jo. 21 millioner dollar rett ut i løpet av to år. Da begynner du å snakke om... Altså, grunnen til at vi har et lønnstak er for at ikke økonomiske muskler blant de store klubbene skal brukes for å være, skape et enevelde i toppen. Men... når det gjelder kreative løsninger som det er, så er jeg likevel ikke så negativ. Fordi at det å skape interesse rundt hockey, det å generere penger, det er viktig for en proffklubb. Ja. Når de gjør det på en måte som det her, og de sender det inn med offersheet med å frontloade en kontrakt, så er det en helt legitim måte å gjøre ting på, og jeg applauderer det, Montreal, som er kreative. Ja, og nå er det mange som bortimot gjør narr av Montreal for å komme med så lavt offersheet. Det synes jeg blir litt... Jeg klarer ikke å se det fra den siden, da. Jeg ser det heller sånn at her har de identifisert en spiller i en klubb hvor eieren ikke ønsker å bruke penger, nettopp har brukt penger på å kjøpe ut en gammel gubbe. Og de ser her at hvis det er en mulighet for at han ikke matcher, og du slipper unna med et første rundevalg, et andre rundevalg og et tredje rundevalg, det er billig pris. I tillegg så får du en spiller til 8,5, som er kanskje verdt 10,5. Du får en spiller på rabatt, så lønnsrom er så viktig i dagens NHL.
Så jeg synes det der var en veldig smart løsning av Mark Burgevay, og jeg har kritisert han mange ganger før, men dette synes jeg var briljant. Ingenting å tape hvis det ikke funker. Nei, og hvis det ikke funker, så presser du betalingen opp hos en annen klubb uansett, så det er dobbelt seier. Ja, jeg synes den var fin. Og nå har Carolina sagt... Jeg synes det så sykt at det ikke blir brukt ellers. Ja, ja, det burde blitt brukt mye mer. Carolina har jo sagt at de skal matche da. Men, og de kommer nok sikkert til å gjøre det, men helt sikker er jeg ikke, fordi hvis jeg var Tom Dundon og ikke ville bruke disse pengene, skal jeg love deg hva jeg hadde gjort? Jeg hadde sagt, vi kommer til å matche det, men det er jo ikke bindende å si det, du har en uke på det. Vente til siste sekund med å avsløre hva det egentlig blir. Men jeg ville sagt, vi matcher det, i håp om at Montreal stoler på det og signerer andre spillere, og få trøbbel med lønnstaket når du ikke matcher det. Bare for å være kødd tilbake. Og det kan jeg fint se for meg at Tom Dundon er villig til å gjøre. Så jeg tror nok de matcher det når de sier at de skal gjøre det, men jeg er ikke 100% sikker. Jeg synes vi skal ta en glidende overgang fra en drittsekk av en businessman til en gentleman av en ishockeyspiller. For uansett hvordan man vrir og vender på forhandlingene her rundt Mats Zuccarello, hvilken klubb han går til, hvor han har vært, han ter seg usedvanlig rettferdig, og han ønsker å spille for klubber som ønsker ham, og det synes jeg en god egenskap. Ja, og det har jeg snakket flere ganger om i denne podcasten her, at den behandlingen han fikk i Rangers var jo uverdig, med Quinn som ikke gadd å ta kontakt med han da han fikk jobben, snakket med alle andre spillere i klubben, og med ja, et PR-team som kalte, overfor sponsorer, kalte Suka kaptein, men klubben utnevnte 5 visekapteiner, og han var ikke engang permanent visekaptein. Og litt andre ting som kanskje ikke skal snakke så høyt om. Men det er litt synd at det skulle gå sånn. Jeg synes også det er litt synd at Dallas ikke gadd å gi han det 5. året, fordi det var en perfect match med Zuccarello der. Nå har de fått jobb på Velski, så det er ikke sikkert de kommer til å savne Mats. På Velski er en bra spiller, en litt annen type, men jeg synes det var synd da. For meg, Dallas var jo... Dallas spilte altså i 7. kamp i andre runde mot St. Louis Blues. Ingen mål i første overtime. I andre overtime, jeg tror det var i andre overtime, eller så var det slutten av første overtime, så kom pucken ut foran mål. Mats hadde basically åpent mål, men ble obstruert etter alle kunstens regler, og dommerne lot jo selvfølgelig alt gå, for det er jo ikke regler. Det var så syk! Det var så stor sjanse det. Så der kunne, altså hvis dom... Hadde det ikke vært for slutspillreglene, så hadde Mats blitt avgjort den og sendt Dallas videre. Og da jeg snakket med Mats, så sa han jo det... Det sa han kanskje til alle på pressekonferansen, på spørsmålet mitt, at hadde de gått videre der, så tror han at de hadde vunnet semifinalen også. Og det er jeg enig i. Så det er små marginer. Så kanskje det skjer i Dallas? Nei, i Minnesota? Jeg kan i hvert fall høre hva Mats Zuccarello selv har å si om hans overgang til Minnesota Wild. Da du på en måte på exit day med Dallas, ja. Da trodde du på kontrakt med Dallas? Da trodde jeg at det... Jeg har egentlig så for meg at de ukene etter det og... Ja. Opp mot at det ble det alle, skulle jeg være ærlig. De var dritfornøyd med meg, jeg var dritfornøyd med dem. Og, ja, det var jo... Så ut som en perfekt match. Det gjorde det, men de hadde litt andre interesser også, så de kunne på en måte ikke legge all... Nå skal jeg liksom si alt, men utenom i artikkelen så gikk vi i 5 år, og det var mindre lønn, og ja. Så jeg var litt skuffet egentlig, jeg trodde at det der så ordentlig seg. De ga meg et 4-årskontrakt, hadde de gått opp på den til 5, så hadde jeg signet, men det kunne de ikke. Da fikk jeg en litt sånn, ok, de var, altså... Når jeg dro det der, så var det viktigste var å vinne og at vi skal ha tilbake. Og så hvor viktig var det da hvis ikke du kan gi meg 1 år til liksom, når det er viktig for meg.
Og så ga de Pavelski 7 eller noe sånt. 7 millioner i 3 år eller noe. Det veldig merkelig å så hvor bra match det var, og hvor tett det Ja, nei, jeg ble jo skuffet selvfølgelig, men så kom jo den perioden her, og mange lag jeg pratet med, og flere lag som kom med tilbud, men det som kom med det raskeste tilbudet etter jeg hadde pratet med dem var Minnesota. Jeg pratet med mange lag. Minnesota rett etter å prate ringte opp til agenten min og ga første tilbudet direkt, og det ikke normalt det sånn egentlig. Jeg bare skjønte at her jeg første valget. Og det var klart tegn også, de hadde liksom ting klart. Det var bare han vil vi ha, og da, det gjør vi. Altså, jeg pratet med mange andre lag som har mine agenter vet at de var i snakket med Panarin og Duchesne, og så det var liksom sånn, det var ikke den interessen som det var fra noen andre lag da, som var veldig på, og så var det noen lag som var på, men du merket at de kjøpte seg kanskje litt tid. Sånn er det jo, det er jo, jeg forstår det også, men når det kommer til stykket så må du på en måte ta valg, og du sitter med 2-3 lag der. Ja. Men Minnesota, de kom med et bra tilbud med en gang, eller kom de med liksom... Nei, altså Minnesota kom med et bra tilbud med en gang. Ja, men det var litt forhandlinger der også. Ja, det var på en måte, jeg tror det var ok, ringte, tenkte litt på det, ringte tilbake igjen og bare... Jeg vet ikke helt hvordan den prosessen fungerer, jeg satt jo bare og snakket med agenten min, så... Men da følte jeg bare at de bare ville at han skal vi ha, og de gikk opp til det og bare sa, får vi den da, så gjør vi det liksom, og fikk jeg en telefon, tenkte jeg litt, ringte til broderen og litt folk hjemme og forrådde meg litt, men jeg hadde faktisk en jævlig god magefølelse på dem, fordi det, du får litt, du kjenner liksom dem som virkelig vil ha deg, eller dem du prater med som på en måte, ja, ville ha deg, men kanskje visst som at det dersom at, og da, det er jo selvfølgelig, det er jo, jeg skjønner jo det også, men så er det jo ikke å stikke med en stol at det var viktig for meg å få 5 år og en bra kontrakt, så enkelt er det jo. Sikkerhet er jo... Konkret, hvorfor var det viktig med 5 år? Nei, altså lengde da, altså når du har muligheten til å få 5 år, Så synes jeg at for meg er det viktig, hvis jeg skal, nå har jeg lyst til å avslutte karrieren min i det laget jeg spiller for. Der har jeg lyst til å være, om det er 5 år eller 6 år eller hva det blir, men lengden synes jeg er viktig. Det er jo, det er en litt sånn stolthet som du har opparbeidet deg, du føler deg kjempet og grindet, og når det er lag som er villig til å gi deg 5 år samme lønn som de som gir deg 4 eller mer, så må du, altså du... Det skylder deg selv på en måte, og hadde du kunnet gått ett lag nå, de hadde sagt vi gir deg det her, og du kommer til å vinne 2 Stanley Cup, så hadde det kanskje vært noe annet, men det går det ikke. Nei, det er ikke sånn NHL funker. Sånn funker jo ikke, og så det valget der er jo umulig å ta på den måten der, og ja. Så var det liksom, det er jo, var ikke så mange sånn, altså, jeg hadde masse samtaler, men det er mange som på en måte, så fort de fikk vite at det måtte være en 4-5-årsavtale, så nei, vi kan bare gi 2, vi kan bare gi 3, og ja. Da er de ute, og det er mange lag der som sikkert er litt interessant, men jeg kan ikke ta en 2-årsavtale nå, når jeg er... Du har gjort deg fortjent til 5. Ja, jeg føler jo det, i hvert fall når du får det, så er det jo det, er det du har vært i markedet, og... Jeg driver jo med litt sånn analyser og sånn på egen hånd, og leker meg i Excel. Min teori er at en NHL-spiller er på topp, altså presterer opp mot sitt høyeste nivå, til og med sesong 15 i NHL. Utallige eksempler på det. Ray Whitney, Steve Sullivan, ja. Både små og store spillere på en måte. Spillere som kommer inn som 18-åringer, dabber av tidlig i 30-årene. Du kommer som 23-åring. Så jeg forstår ikke hvorfor klubben her så vegrer seg for 5 år. Nei, altså, jeg vet ikke. Det er sikkert en policy på det, og det er ikke noe... Jeg føler liksom at de gangene jeg har skadet, så har jeg brekt noe. Jeg har aldri vært skadet på at jeg har en skadehistorikk. Ikke det helt tatt, egentlig. Og det å brekke noe, det får du nesten ikke... Det kan alle gjøre, uansett hvor bra trent eller dårlig trent du er. Og
Du har over 77 kamper alle sesonger, bortsett fra den siste. Ja, og jeg føler at jeg har en kropp som lett å ta vare på en måte. Den mindre enn Shara sin, for å si det sånn. Og, så jeg føler at jeg kan ha mange gode år igjen. Nå jeg fit for fight. Jeg føler denne sesongen jeg hadde i år, bortsett fra at jeg var en liten stund der hvor det var litt mye tanke på Rangers og hele biten, så føler jeg det den beste sesongen jeg har hatt. Høyest poengsnitt. Leder vel nesten den poengligaen i NHL en måned der på en måte, og bare fløyt på bra og sånne ting, så jeg føler det gjelder ikke sakene, jeg må bespørre en ting. Da du debuterte for Dallas, så det ut som du hadde det så sjukt moro fordi du endelig spilte med dritgode spillere. Var det sånn du opplevde det? Ja, det var jo nytenning da, det var jo du hadde vært langt nede der en stund. Du så for deg jo at Rangers var Det var Rangers. Altså, du blir jo på en måte blind, og du har den kjærligheten der, og du føler kanskje ikke altså, jeg har jo følt kjærligheten kanskje i starten her, så er det sånn jeg føler ikke at når jeg ser det ettertid, så har jeg på en måte bare vært en lagspiller, bare jeg føler ikke jeg har fått samme kjærlighet tilbake inn av klubben. Får ikke noe igjen for å være lojal. Og jeg hadde sett for meg å avslutte karriere i Rangers, og det var, jeg var kanskje litt sånn blitt blind på at det var. Og så får du en reality check at de vil faktisk ikke ha her liksom, og det er drittungt å få der når du på en måte har sett for deg noe helt annet. Så var jeg langt nede der og tenkte at faen, ja, sånn er det, nå har jeg jeg tok en kontrakt når jeg signet med dem som jeg sikkert kunne fått mer et annet sted, og der skal jeg vinne, og vi har det laget, og det gikk 1,5 år, og 5-6 mann var tredje bort liksom, og du sitter der, og ikke at du tok mindre penger, fordi du, i det du signerer så er du happy med det, og det har du signert selv, så det mer at du skuffet at du hadde en så bra gående, og så palmer bort det på nesten ingenting. Så man har lært meg at det er ikke samme, du fikk en bra følelse i Dallas, så de kom inn, alle var bare wow, de elsket deg, og du satt på møte der, og de var bare, dette er folk til, vi skal ha deg, begynte nesten å prate om hvor jeg skal bo, eller vet du hva. Ja. Alt var bare fryd, og så står det på det at det er en 4- eller 5-årskontrakt, og da skjønner man det at det er folk bare smører deg til det kommer til stykket på en måte da. Ja. Og da er det viktig på en måte, først og fremst, sikkerhet og ta vare på deg selv, og alle, jeg føler jo jeg har sett på lagoppstillingen, det er en bra mix med unge og rutinerte spillere i Minnesota. Vi er kanskje ikke favoritter, helt klart, men nå har vi fått inn Hartman og meg, og har jo tredje kan kapper i seg, og kanskje kommer i år eller neste år. Det er noen spennende, Matt Dumba er jo en av de beste bekka i ligaen, han er 24 år. Brodin. Du har Suit Spurgeon, som er en av de mest undervurderte spillere i ligaen. Du har Devin Dubnyk, altså du har jo, det er jo klassespillere der som i år kanskje ikke, det var ikke helt året deres i år da, og hvis man kan komme inn og, du har jo alt å vinne, du kommer til sluttspill i år, så har vi jo på en måte, kan noe alt skje. Og litt som med Dallas da, hvor de manglet en som kunne sette i gang en rekke nummer to, så har jo Minnesota målskårere, men kanskje ikke en som kan sette i gang Stål og Parise med målproduksjon like enkelt som kanskje du. Ja, og det var jo noe av det som også ble satt i møte, at vi trenger en som har litt kan feede litt da, og prøve å og alle som har sett meg spille vet at jeg kunne sikkert skyte mer, men det er liksom ikke min spilletid da, og så er det Sarmon, det at det var veldig viktig for dem, og ikke minst bare hockey, for det jeg visste det, men de har hørt som bra ting om meg i garderoben, og være en lojal og jovial fyr, og alle blir godt likt alle, og prøver å skape god stemning i garderoben og sånn da. Og det er jo også viktig når... Men siste om Dallas, tror jeg, du trodde at du kunne få 5 år der? Ja, det var jeg... Altså, jeg var nesten bombesikker på det, så helt ærlig. Sånn for å være dønn ærlig, så var jeg...
jeg tenkte at ikke noe der kom til å bli noe problem. Men jeg følte at da fant vi hverandre bra, og der var, dem var sugende. Vi skulle få det til, liksom. Men sånn skjer jo. Og jeg synes det et fint sted å avslutte, Roy, med en Mats Zuccarello som nå klar for Minnesota Wild. Jeg kommer til å bli en fan. Jeg tror at flere andre nordmenn med meg kommer til å følge i den retningen. Det skal i hvert fall bli utrolig gøy å se hvordan Minnesota Wild tar imot Mats Zuccarello, og hvor utrolig glad alle disse midwesterne i USA blir for å få ham på laget. Ja, dette blir moro. Det gjør jo det. Det er alltid moro når Mats spiller hockey.